Tusen hjertelig takk. Da må vi sette stemningen. Ingen konsept uten store begivenhet, og det den god. Vi skal ha verdenspremiere på et nyskrevet verk som skrevet til oss som symfonist. Og når komponisten, det får du se han litt senere, Robjørn Vigulf, ringte meg og tilbød seg å skrive et verk, så sa vi selvfølgelig ja til det. Ikke hver dag at komponister vil skrive for symfonistene våre Kristiansund, uten at vi maser for deg. Og det tre satser. Og darkness across the land. Det ikke så mye mørkere ute i dag, men vi kan jo sette oss litt annet atmosfære. Tre satser. Vi skal, for at de skal bli med litt på den reisa. Det har aldri hørt deg før, selvfølgelig, for det verdenspremiere i dag. Så for at de skal få litt kjenne, litt knakke og henge musikken på, så tar vi og viser litt grann først. Jeg prater litt om satsene, om stilen. Og ja, darkness across the land, det sier jo, det skaper en del fantasi, en del bilder av oss her. Åpningen er veldig, den er veldig kort, åpning første satsen. I rolig tempo, brett, presenterer liksom hele fargespektret. Men vi skal vise litt, det begynner veldig enkelt, med et tema som alle har samme rytme, men det er litt spredning på akkord og tone. Så begynner vi med unison, så legger vi på en sånn, så blir det sånn, så til slutt så har vi hele, hele paletten. Så fløyte og bom, kan du demonstrere litt, en 4-5 taktig rolig introduksjon her. Vær så god. Det kjenner du igjen, sant? Du vet å huske det. Tar vi med basklarnettet for godt også. Tar vi deg for seg selv, så har vi med hva de har. Hva tone de starter på. Dark. Sånn, altså da er vi litt inne på stemningen her. Så setter vi de to sammen, og det er ikke farlig å hete av. Det starter med intervallet her, bare hør på det første tonet. Det gjorde jeg også på årtusen her oppe. En kvint. Den er jo kjent. Men la oss høre hvordan det går. Fint. Og så har vi første og annen fiolin. De har den samme rytmen, samme greia, samme tematikken, men litt andre toner. Du hører på greia. Thank you.
detaljer. Vær så god. Fra det enda. Sluttstrek på den atmosfæren som den første satsen hadde. Og da har vi
plutselig så har vi kontrabassen. Det har spilt fine motoriske pizzicato her, og så kommer den på en måte en brå slutt med korte noter. Først har vi kontrabassen. Nå siste takte. Ha. Og så ved siden av det, så kommer strykker han med resten av strykker han en liten siste hjertesukk. Men vet du det, så kommer det lille punktet med Marima, ta det neste store. Vær så god. Og så sammen med klaveret, så det punktet for første satsen. Nå har ikke den så lang nå som den blir etterpå, men den blir veldig lang, sant? For du kan bli veldig bra. Den B-en der, det en B, det står på nota. Tredje linje G-nøkkel, sant? Det en B. Indikerer her, den kommer tilbake i tredje satsen som også er en lang. Fint, vi skal ta så i andre sats.